Viken på banen der den dagen, så det er sjelden jeg tar feil, men jeg tror på forhånd at denne kampen kommer til å vinne. Og det gikk ikke da, det gikk ikke i veien, og det er klart det føles som et stort nederlag der og da, og så tape og ikke klare seg opp med det målet du har jobbet hardt for. De første timene og kanskje de første dagene var jo, det litt, du har lite energi, du bare til stede, men så du ikke det allikevel. Det første jeg tenkte var, du seriøs? Det gikk en liten sånn der, gnist gjennom meg nesten da. At, det mulig? Tuller du? Får vi bronse nå da? Det liksom det som kommer til å skje? Det blandede følelser. En del av deg ble jo veldig glad for å få den medaljen. En annen del av deg kjenner at den medaljen den hadde ikke fortjent. Uansett om at vi ikke får den opplevelsen av å vinne en medalje på banen, føle at seieren vår, så det veldig bra at det arbeidet som gjøres i dag fører frem til at de som jukser blir tatt. Og det jeg helt sikker på at alle som driver med idrett setter stor pris på.